Tusen takk, president. Finanskomiteen legger fram forslaget fra Kenneth Svendsen, Ulf Leirstein og Ketil Solvik-Olsen, som de ønsker at regjeringen skal få fullmakt til å redusere merverdiavgift på strøm og elavgift i perioder med ekstraordinær høy strømpris. President, som saksordfører så har jeg prøvd å gå igjennom saken på en nøytral måte og beskrevet representantenes intensjoner og forslag og kommentert det, men i Høyre, sammen med flertallet av resten av partiene i komiteen, ønsker alle å stemme mot forslaget. For vår del i Høyre, president, så det altså sånn at de strømutfordringer vi har i dag ikke hverken en nasjonal strømkrise som skyldes at man ikke har kapasitet i forhold til produksjonen, men det skyldes en rekke andre ting, også problemer i utlandet. Høyre har sammen med Fremskrittspartiet og andre partier de siste årene fremmet en rekke forslag som vi mener ville bidra til både å redusere konsekvensene av den situasjonen vi i, men også å unngå at sånne ting skal oppstå i fremtiden. Blant annet så fremmer Høyre nå et forslag i begynnelsen av mars at vi kunne tenkt oss at de mobile gasskraftverkene både på Aukra og Tjellebergodden faktisk at regjeringen fikk en tillatelse til å starte opp dem, til tross for at retningslinjene ikke åpner opp for det akkurat nå. Det altså sånn, president, at et ganske stort enstemmig opposisjon på Stortinget har vært ganske kritiske til regjeringens arbeid i forhold til grønne sertifikater. Jeg vil faktisk nesten si det så sterkt, president, at regjeringen over lang tid har somlet for å få de sertifikatene på plass. Og president Solvik-Olsen sitt forslag i forhold til småkraftverkene som Høyre var med på i forrige uke, et godt eksempel på at folk som i hele Distrikts-Norge ønsker å bidra til å produsere ny miljøvennlig strøm, altså ikke få den drahjelpen staten har påstått at de skulle få. Det sånne ting, president, som Høyre kunne tenke seg å gjøre noe med. Når det sagt, så det klart at vi må styrke overføringsnettet, både utenlands og innenlands mellom regionene som har problemer. Midt-Norge har delvis problemer. Deler av Hordaland og Rogaland vil kunne få det også i fremtiden. Så her det viktig at man tar grep. Nå det likevel sånn, president, at dette forslaget som vi har til behandling i dag ikke tar de langsiktige aspektene over seg, men går kun akutt på å fjerne momsen og redusere elavgiften. Det forslag som Stortinget tidligere har avvist, og fra Høyres side så mener vi at det å gjøre strømprisen i en sånn situasjon billigere for alle, det vil snarere faktisk øke problemet enn å løse det. Og derfor har Høyre en helt annen innfallsvinkel til det, nemlig modell fra den gangen Bondevik II-regjeringen hadde en tilsvarende utfordring. Det som skjedde da var at staten som nordmann får inn over 55 milliarder kroner på elavgift og moms. Det Høyre har sagt at vi kunne tenkt oss å verne de som trenger det mest. De som nå sliter med å betale strømregningen, de som gruer seg til neste måned når strømregningen kommer. Hvordan skal vi klare å finne en målrettet, enkel og rask løsning som kan hjelpe deg? De som i dag mottar bostøtte fra staten sammen med kommuner og Husbanken allerede har vært igjennom det nåløyet at de trenger økonomisk hjelp for å bo. Det betyr med andre ord at de både bor, at de har en dårlig økonomi, og de er høyrisikoutsatt for å få betalingsproblemer når strømprisen kommer. Derfor, president, vil jeg ta opp igjen det forslaget Høyre hadde i finanskomiteen, sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre, om at vi ønsker å gi regjeringen fullmakt til at nettopp i sånne situasjoner som dette, kan regjeringen bruke noe av de ekstra kronene som man får på de avgiftene, til å hjelpe de som aller mest trenger det. Og det er klart at for en alenemor eller en minstepensjonist som nå møter våren med ganske stort underskudd på budsjettet, for det går ut tusenvis av kroner på strøm, så ville Høyre, KrF og Venstre sitt forslag, president, vært en håndsrekning. Selv om regjeringspartiene i sine merknader skriver at man har fått en generell økning i bostøtten, og at man økte det i forbindelse med strøm med ca. 1200 kroner, så monner 100 kroner, president, svært lite i denne omgangen her. Og jeg vil anmode regjeringspartiene, og jeg vil anmode finansministeren til å svare opp det
Er han villig til å bidra til dette forslaget?